Hei folkens, Rook her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så fortsetter vi videre med Far Cry Primal. Og en liten påminning folkens, fredag 8. april klokken 16:00 på Amfiboa kjøpesenter så har jeg meetup i Ålesund. Så stikk innom der hvis du er i nærheten. 8. april, husk det. Join me. Uansett folkens, nå er vi over 20% av spillet completa. Noe som er utrolig kult. Jeg tenker egentlig at vi bare kan hoppe rett inn i spillet. Vi skal ta en litt sånn roligere dag i dag. Rett og slett fordi nå har jeg spilt litt off-kamera. Og jeg skal forklare det med en gang vi kommer inn her, så skal jeg ta og vise dere hva jeg har drevet med. Egentlig så kan vi fortsette litt med det jeg har drevet med. Men samtidig så har jeg litt lyst til å gjøre andre ting også. Ja, hva skal vi gjøre? Sitter og tenker litt. Altså, det som er kult da, vi burde jo egentlig fortsette med bonfires. Skal vi ta og bare sjekke hva som er oppe i reward stash med en gang. Er det noe mer greier vi kan ta her? Vi kan ta det der. Animal hide. Ja, takk. Den kan vi ta. Se. Der. Reeds har vi fulgt av. Ok, så da har vi det vi trenger. Herlig. Ok. Sweet. Så hvis vi går inn her, og så går vi på skills, så ser dere at jeg har levelet en god del. Jeg har flere ting på survival, jeg har flere ting i gathering, jeg har flere ting i beastmaster, tror jeg. Jeg har lært meg den der i crafting skills. Jeg har lært meg det å kunne ri mammuter. Og jeg har lært meg weapon agility. Jeg har lært meg litt sånn forskjellige ting. Nye ting. Rett og slett. Og det jeg har gjort er at jeg har gått på map, og så har jeg zoomet helt ut, og så har jeg sett etter disse der sånn. De oransje greiene der er ikke main mission greier, det er sånn sidequest greier som man kan gjøre. Så det er sykt sweet. Og det noen av disse gir deg nemlig skill points. Hvis du den awards XP, den gir deg en skill point, som er en special. Så det er utrolig fett. I tillegg så får du også population av noen av disse. Og det som da har skjedd, folkens, er det at vi har så mange tribe people nå, at vi får ekstra fort experience. Så det er herlig. Det jeg tenkte egentlig vi kunne gjøre i dag, er å stikke innom her. Grunnen til det er fordi, jeg vet ikke hva som er der inne. Det er liksom det som gjør det så nysgjerrig. Det der er en medium camp, det er en hard camp. Det er utrolig fett da. Kan vi kanskje stikke og ta en hardcamp? Hva slags monster er det her inne? Eller dyr, vi har cave lion, vi har boar, vi har bitefish. Badger! Badger! Vi trenger badger. Også, vi trenger vel 4 wolfskin. Så vidt jeg vet, skal vi se. Eller crafta jeg det? Jeg har ikke crafta det. Ok, så vi trenger 1 wolfskin. Vet du hva? Det hadde vært sykt sweet hvis vi bare kunne gått og skaffe oss et wolfskin da. Eller vet du hva? Vi bare går og tar det området her vi. Fordi det er... Jeg skjønner ikke hvorfor det liksom er rødt rundt det hele. Så jeg er litt gira på å ta og utforske det. Så egentlig så kan vi bare gjøre det. Det er en liten vei å gå, så jeg. Kanskje vi møter på noen spennende dyr på veien. Det hadde vært hyggelig. Det hadde vært veldig hyggelig. Eller så kan vi bare ta og klippe her da. Så får vi jo mer action i videoen. Vet du hva? Det gjør vi. Ja, så da begynner vi å nærme oss det området her da. Jeg er helt i grenseland her nå. Jeg er veldig spent på hva det her er, altså. Hvorfor den røde ringen er der? Jeg fatter ikke hvorfor. Er det kanskje for varmt? Er det kaldt der? Altså, jeg aner ikke. Så da er jeg litt spent da. Kanskje den bare forsvinner med en gang vi utforsker området. Det kan jo også gå til henne. Det er veldig fin utsikt her i hvert fall. Sinnssykt fin utsikt. Holy moly. Ja, ja. Koselig å ha en fin utsikt. Vi ser. Vi får jo bare løpe videre oppover her. Mener? Oi. Her var det ikke bare å komme seg videre. Heldigvis så kan jeg grapple opp da. Men der var det noe som stoppet, skitt. Heldigvis bare grappler vi oss opp. Og så går vi vel fint videre. Må vi gjennom her? Det er litt spennende. Vi må gjennom en hule. Det kan bli skummelt da. Her kan det være masse rart. Her kan det være sykt mye rart.
Ok, jeg kjenner jeg er litt spent. Litt spent. Det er lov. Det er lov. Hvor skal jeg gå hen egentlig, da? Ja? Det er litt sånn man aner ikke helt hva man driver med her. Sånn. Å, herre min hatt. Ja, ja, da er jeg i hvert fall over. Får vi løpe videre, da? Jeg forventer jo nesten at det er noen fiender der inne. Bør det jo nesten være. Altså, i og med at det er en hule, det er lyst her inne. Og, ja, hva skal jeg si? Trenger vel ikke grapple ned der, i og med at det bare er vann. Eller burde jeg gjort det? Jeg vet ikke om jeg tok noe damage, så... Sånn sett så går det jo greit. Hvis jeg begynner å nærme oss, eller? Ja, ok. Da stikker vi opp her. Det var en lang hule. Interessant at vi må gjennom her. Det er jo litt annerledes. Nå får vi se hva som venter oss på andre siden her. Og hva er dette? Er det reward stash? Ja, visst. Ja, visst. Ok, vi løper videre. Det er jo blod på bakken her, da. Et eller annet merkelig greier har skjedd her. Jeg skal bare løpe bort her, så vi får det området her. Man tar i trail camp et eller annet. Search. Genoslate. Ja. Samme av det. Vi går videre. Skal vi se, det er faktisk rett nedi her, ja. Skal vi se, ser jeg campen herfra? Ok, kult. Egentlig så kan vi vel gå ned her, fordi jeg har sånn der perk nå som gjør at jeg ikke tar skade! Jeg tar skade, men ikke så mye skade. Når jeg faller. Det var litt latskap av meg å bare gå den veien der. Men sånn er det nå da. Hvis jeg går på kanten her nå, og ser ned der, så... Ok, det er den der. Vet du hva? Da setter vi oss på huk, kaller fram ugla vår. Tar oss en liten titt. Der er det i hvert fall en person. Ja, skal vi se. Prøv å få øye på de aller, aller fleste her. Der er det vel en person. Der er det to stykker, faktisk. Warning, your owl is too far. Det går greit, det går bra. Der er det noen folk. Der er det noen folk. Der er det en person. Ok, så det er en god del folk her. Litt bekymringsverdig. Men jeg tror det skal gå fint, ja. Jeg tør nesten ikke å angripe noen, men jeg gjør det allikevel. Ingen som ser at jeg angriper han, vel? Det kan hende folk så det. Ok, skal vi bytte til longbow, og se om vi klarer å treffe noen herfra. Han der, klarer vi det, ja. Ja, litt for høyt. Eller treffer jeg ikke i det hele tatt? Ok, har de notice av meg nå, eller hva er greia? Hva er greia? Tar frem double bow, jeg. Hva er greia nå? Har de skjønt at jeg er her? Eller... Hva skjer nå? Ok. Treffer jeg hvis jeg gjør sånn? Det ser ikke ut som at jeg treffer. Han røyk! Han røyk! Ok. Så det går an å treffe derfra. Det er fint. Og han da. Oi! Å, fy søren, jeg traff han nå! Ok, så det går helt fint an å treffe folk. Herfra. Å! Nei, der ble jeg sett. Der ble jeg sett. Ok, da vi får komme oss nedover her. Hvis jeg kan gå ned her.
Åh, han der ryker da. Nearby enemies have been called. Åh! Åh! Han der løper opp nå. Hvis jeg kommer meg ned her trygt da. Jeg gjør jo ikke det, vet du. Jeg gjør jo ikke det. Åh! Hjelpes! Oi, sånn. Jeg gjorde det. Åh, fy søren, det er en svær dude. Hva er det du skal gjøre? Ja, nå må jeg heal her. Oh my god. Skal vi se. Hvordan skal jeg klare det her, da? Holy moly! Skal vi se. Å, fy søren! Det er en sånn poison kiss. Ok, dette her er hard. Dette er faktisk hard. Kommer det ingen herfra? Kommer det ingen derfra? Det burde gjøre det. Skal vi se. Hvis jeg setter meg ned her, da. Åååååå! Dette her er litt hard. Ok, her er det en sånn fyr som skikkelig er sinna. Åh, der trodde jeg tok to igjen, jeg. Det gjorde jeg jo ikke, da. Det er lov å tro. Nei! Ok, sånn. Skal fortsatt bruke den. Ikke sant? Der fikk jeg deg. Og der får jeg vel deg? Nei. Det var så vanskelig å treffe nå. Jeg vet ikke hva det er. Her, spis litt. Jeg blir stressa. Jeg blir virkelig stressa. Jeg vet ikke hva det er. Det er en kar her nede. Og deg, ja. Så har vi deg. Der, ja. Ok, så den var hard, den greia her. Og vi tok det jo forholdsvis lett. Men vi brukte god tid, da. Det gjorde vi. Brukte veldig god tid. Så har vi 7 av 15 outpost claimed. Det synes jeg er meget bra. Det synes jeg faktisk er veldig, veldig bra. Skal vi se. Ok, da har vi denne. Herlig. Fantastisk. Skal vi ta og sjekke reward stash og se om vi har fått noe swag. Det kan fortende at man gjør det. I hvert fall ha med litt sånn. Slate kan vi ta med. Reeds er vi fyller på. Ok. Ikke noe mer. Da sjekker vi mappet, og så har jeg veldig lyst til å ta det bonfire der. Rett og slett fordi... Da kommer vi videre i spillet. Men veldig kult! Skal vi se. Kommer vi oss ned her på en kjekk måte da. Dit der. Åja, vi kommer ikke lenger ned, nei. Sånn, ja. Veldig bra. Ok, da får vi egentlig bare løpe bortover her, da. Hvor langt er det, ja? Det er ikke så veldig langt. Er det Venja? Og du, da? Ikke greit, vet du. Når de holder på sånn. Skal vi se. Untie. Sånn. Ok, da får vi fjernet dere. Herlig! Ok, skal vi se. Vi løper av gårde. Her i den jungelen her. Hva er det for noe? New villagers. Nice. Så finner vi jo mysser, skjønner du. Mye forskjellig rart. Det er en cave lion. Åh, her skjer det jo ting da. Kult. Skal vi se her. Om vi får gjort noe spennende. Vi ser den cave lion der, altså. Ah! Irriterer meg. Når jeg ikke treffer noe. Når jeg absolutt bommer på alt.
Det irriterer meg. Ok, vi løper videre. Vi skal ta det bonfire, og det er bare medium, så kan vi egentlig bare rushe, så kan vi se hvordan det går. Det blir jo litt spennende å ta og rushe nå også. Ikke bare være så forsiktig, sånn som vi var med det stedet som var hard, eller vanskelig, da. Det er litt moro å prøve noe annet også. Sånn. Vi får vel grapple ned, da. Det er ikke så veldig mye annet å gjøre. Sånn, detach. Bra, herlig. Og så løper vi videre. Vi ser hvordan kommer vi opp her, da. Og hvor er bonfire deres? Er jo tydelig at dere har plassert dere på et taktisk område, så dere slipper å se andre mennesker. Jeg aner ikke hvordan jeg kommer opp dit. Må jeg drive med parkour for å komme opp? Det stiner virkelig litt sånn. Sånn. Kill all enemies. Ok, så man måtte faktisk drive med parkour. Eller nei. Eller jo. Eller kanskje. Nei? Hva er det jeg har drevet med nå? Hva er det jeg har rotet meg oppi nå? Ok, vi bare fortsetter å gå rundt vi. Der kan vi grapple oss opp. Herlig. Da kommer vi oss opp ut. Da blir det ordnings. Greit. Ok. Min kjære katt er oppe på toppen her allerede. Stone, Galoo, Bonfire. Ja, der var du ferdig. Så bommer jeg. Der var du ferdig. Så er det noen gærninger her. Der er du ferdig. Du er jo ferdig nå uansett. Ok. Så det var det. Skal vi se. Da kan vi egentlig bare gjøre sånn her. Og sånn. Herlig! Det gikk fort det! Så medium er tydeligvis blitt easy for oss nå. Det er jo kjekt. Det er faktisk superkjekt. Vi ser, vi må gå og lute de folka her. Sånn at jeg også får pilene mine tilbake. Pack is already full. Ok. Der. Og så er det her borte. Sånn. Nå har vi fått en skill point også. Det er sweet. Vi har også fått muligheten til å crafte noen greier. Det er throwing shard belt. Det er kult det, og enda med goat skin. Nå trenger vi enda med badger. Badger, badger, badger. Overalt så trenger man badger greier. Vi ser, vi har vel ikke lyst til å bruke ett skill point på noe enda, har vi det da? Use weapons while moving. Skal vi se, og det der er double bait. Double bait, altså. Nei. Jeg har vel egentlig ikke lyst til å bruke det til nå. Vi vil sjekke kartet. Ok, så nå er det ikke rødt her inne lenger. Det er ganske sweet. Rett ved siden av oss så skal det være badgers. Hva var det jeg trengte badgers til igjen? Crafting. Skal vi se. Den er det ikke. Den er det ikke. Skal vi se. Vi trenger feather. Feather aner jeg ikke hvordan vi får tak i. Papir. Der trenger vi badger, men det er ikke det jeg tenker på. Village. Du trenger badger. Tuckars Cave trenger 4 badgers. Ok. Ok. Du trenger Rare Lion. Greit. Det vet jeg ikke da. Ok, så det er den Tuckar som trenger Rare Lion. Nei, badger altså. Vi ser om vi kommer oss ned her på en eller annen måte da. Her er det jo trygt å gå med. Ok, så borti her. Så skal det da, eller egentlig akkurat her vi er nå. Så skal det være badgers. Kan man temme badgers? Ja, men det kan ikke jeg da. Ok, men det er greit. Det er greit. Ok, hvordan får man tak i en badger da? How can we possibly get a badger? Det skulle jeg gjerne hatt svaret på. Fordi det virker ikke som at det er så enkelt. Hva er det der for noe? Åja, en green leaf, ok. Og det der da. Er det badgers? Er det badgers, eller? Nei! Er det skilpadder? Åh.
Ja, det var skilpadder det. Det var absolutt ikke badgers. Det er badgers vi er ute og ser etter. Kan ikke det bare være så snill å finne ut av? Er det en krokodille som ligger der? Ja. Det ligger en krokodille der borte også. Det er litt kult da. Skin crocodile, sånn. It's already full of these items. Hva er det som er der borte? Nå har jeg rota meg virkelig inn i et eller annet her. Skal vi se. Der ja, ok. Nå har jeg virkelig rota meg inn i et eller annet. Hvem er det der? Det er en badger! Seriøst. Seriøst. Seriøst! Du kan ikke være så vanskelig å ha med å gjøre. Der ja. Der fikk jeg en badger. Ok. Det er sykt nice at vi faktisk fant en badger. Men det er jeg sliter med. Der fikk vi en badger skin. Veldig bra, Joachim. Skal gjerne hatt flere. Ok. Mere badgers. Vi kan gå og plukke opp pilene våre her. Hvis det hadde gått an. Der ja. Hva skal du gjøre? What are you going to do? Jeg kan jo bare skjute der. Så er jo du ferdig uansett. Ok. Det er greit. Jeg så en cave lion her oppe. Gjorde jeg ikke det? Jo, der. De løper bare. Det er så irriterende. Skal vi se. Er det noen flere badgers, eller? Når vi liksom først fant én badger, jeg har veldig lyst til å finne flere. Eller er de ikke på kartet lenger nå? Jo da, de er det. De er det. De er litt rundt omkring her. Det var sykt fett å faktisk finne en badger. Men så bare forsvant han liksom. Det er bare noen greier. Hva er det for noe? Det er også bare blomster. Er det så snill? Der er bare skilpadde, men der er det en bjørn! Den skal vi ta og kødde litt med. Vi bjørner har altså plutselig blitt ganske enkle å ha med å gjøre. Se på det der da. Så enkelt. Altså, dyret mitt tar jo ikke damage engang. Ok, hvor ble det da? Der. Brown bear. Meat. Brown bear skin. Pack full of these items. Ok. Greit det. Det er badgers jeg ser etter. Det der var ikke badgers. Det var skilpadder. Ok, hva hvis vi løper ned her igjen da? Det er hvor badgerne liksom skal være. Kommer vi til å se noe da? Fugler. Fugler. Får vi feathers? Hvis vi får feathers så blir jeg glad. Wood arrow. Wood arrow. Feathers! Det er bra. Jeg trenger flere fugler. Du driver meg. Han driver og spiser opp alt mulig rart. Hva er det der borte? Det er bare blomster vel? It is only flowers. Ja. Jeg trenger mer stuff, altså. Og feathers, ikke minst. Men i hvert fall sykt nice at vi fikk tak i... What is that? Det er også bare blomst. Ja. Så heldige vi er nå. Not. Ok, men uansett, folkens. Vi har vært i det området her nå. Og fått tak i de greiene her. Vi kunne dratt videre. Og sett etter ting. Er det sabertooth? Er det geit? Er det cave bear? Der er det.
Jaguar. Det er jo litt greier og greier rundt omkring her, men nå har vi en fast travel her. Nå kan vi enkelt reise tilbake. Det jeg lurer på er jo alle de områdene her som vi faktisk kan dra til, men som vi ikke har dratt til enda. Skal vi ta den bonfaren der, eller? Den er faktisk signet som hard. Så den tenker jeg vi kan ta før vi avslutter dagens episode. Det blir en litt ekstra lang episode, ser det ut sånn. Når jeg ser opp sånn, så ser jeg på liksom hvor lenge jeg har sittet og gamet. Men, tror du synes det er helt ok? Og jeg håper dere synes det er helt ok. Så da tar vi og stikker til neste bonfire. Bare få tatt den. Det hadde vært veldig kjekt hvis vi hadde klart det. Jeg ser jo på meg at vi kommer til å klare det, så klart. Hvis ikke så hadde jeg ikke tørt å gjøre det på kamera. Jo. Det er lov å gjøre ting man ikke klarer også. Men ja. Vi stikker bare rett borti her. Er det noe spennende på veien bortover her da? Skal vi se. Det er en 12 elk da. Yes. Dere er kompiser. Ja. Da kan vi prøve å gå langs veien her. Og så forhåpentligvis så finner vi en 12 elk. Og da kan vi jo også forhåpentligvis få tak i skinnet hans. Søren. Der er den der. Der er den der. Men det er ulver som følger etter deg, eller? Det er søren med ulver som følger etter deg. Skal vi se. Åh, det er en rare. Det er seriøst en rare her. Det er seriøst en rare et eller annet sted her. Oh my god. Oh my god. Southstone. Nice. Nice. Southstone rock dust. Nice. Det er seriøst en rare som går her. Nå vet jeg ikke hvor dere har blitt da. Åh. Ja, jeg får vel egentlig bare gå opp til det bonfire her. Sykt kjipt at vi misset de ulvene og sånn da. Og sånn er det. Ok, så det bonfire her er hard. Det går bra. Jeg gidder ikke bruke ugle engang. Jeg trenger den ikke. Kanskje litt kokke nå, men det går bra. Vi de to. Da er det flere folk her. Der røyk du. Basically. Oi, du var sinna. Du var veldig sinna. Oi, han er sinna, altså. Sånn, der fikk du smake, tenker jeg. Jeg må jo heale dyret mitt, da. Du fikk jo litt vondt nå. Det var jo han som gjorde halve arbeidet her. Men, der fikk vi i hvert fall tatt de. Da skal vi ta og lute dem også, i og med at de var så vanskelig som de var. Da fikk vi lute en. Her er det en. Da fikk vi lute han. By the way, folkens, hvis dere lurer, så har jeg skrudd av looting animation, slik at det går litt fortere å lute ting nå. There we go! Da har vi enda en bonfire. Vi kommer videre. Nå er vi halvveis. Halvveis på bonfires. Det klager jeg ikke over. Klager jeg ikke over. Så har vi fått noen mer skill points da. Nå har vi to. Nå har vi to. Ok. Skal vi se. Vi kan enten bevege oss raskere. Nå er jeg bøyd. Vi kan automatisk søke en tid. Så ingen av de der er interessante. Double clubs. Egentlig ikke så veldig interessant. Sting bombs. Egentlig heller ikke så veldig interessant. Shard takedown. Press den, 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 den. Nei. Skal vi se. Beast rider. Ride more beasts after taming them. Sabertooth and blood. Oh my. Oh my. Hvor er mitt kjære dyr? Hva? Ride. Beveger vi oss nå fortere? Ok, nå vet jeg ikke hva den katten der vil, men... Dismount. Ok, nå vet jeg ikke hva den katten der vil i det hele tatt.
Ok, katten. What do you want? Åh, fjern deg du, ass. Ok, du fiksa det, ja. Men fy søren, da har vi fått gjort mye i dag. Vi har tatt to outpost. Nei, en outpost og to bonfires. Og vi kan til og med ri vår egen Sabertooth nå. Han er jo sinnssykt mye raskere enn det vi var. Vi ser, hva er det som angriper oss nå? Åh, nei, det er ingenting. Det er bare jeg som løp på ting, ja. Ok. Nei, men det er sykt fett, folkens. Da tenker jeg vi kan ta og avslutte dagens episode der. Nå kan vi faktisk ri på Sabertoothen vår. Det er utrolig fett. Så ja, tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Det betyr utrolig mye, folkens. Og sett gjerne igjen en tommel opp. Abonner hvis du ikke har gjort det. Del gjerne videoen til alle du kjenner. Så ses vi igjen i morgen, folkens. Stay awesome, for det er du. Og ha det bra.